26.2. på Samfunnshuset i Steinkjer. Og jeg er så glad i å ligge ut at jeg skal legge meg i billettkø allerede i slutten av januar. Du kan kanskje si at det blir litt kaldt, men det blir det ikke, for det klaffer med at jeg drar en uke på Konnerøyene. Knall og ligge i kø, så skal jeg være tilbake i god tid. Få med meg revyen. 26.2.